med måling av ytelse å gjøre. Kapittel 8 og 9 i det er litt altså det selvevaluering og det er benchmarking er litt slike ting som kommer indirekte inn i andre kapittel i gjennom kurset. Alt som har med målinger er basert på at vi betrakter en produksjon eller levering av en tjeneste eller noe som et sett av prosesser, så prosesstenkningen er veldig viktig. Vi definerer det vi skal utføre til kunden gjennom et sett av prosesser. Og så er det måling av de prosessene som på en måte er det vi skal snakke om i dag. Måling er ikke noe nytt. Det har vi gjort alltid, og det er ikke sikkert vi tenker på det som måling, men et vanlig bedriftsregnskap er jo en måling på hvordan bedriften vår går. Får vi overskudd, får vi underskudd, hvor stor omsetning har vi, og så videre. Så regnskapet er et viktig målinstrument. Og så er det slik at måling er vanskelig fordi at av og til måler vi ting som ikke har den effekten eller ikke gir oss det svaret som vi ønsker. Vi skal da så det som kapitlet heter Performance Measurement Frameworks. Og der viser jeg da til det som heter at tradisjonelle målinger er gjerne målinger av økonomisk art, introdusert på grunn av kostnadskontroll, eller på grunn av andre ting, også myndighetspålegg. Vi er jo pliktige å føre et bedriftsregnskap på grunn av skattemessige forhold, så myndighetene pålegger oss å måle hvor store inntekter vi har, slik at vi skal betale skatter og avgifter. Så det er også en del av det. Og så setter vi opp det som på godt norsk heter en del KPI-er, Key Performance Indicators, som på godt norsk heter nøkkeltall. Det er det vi enkle tall som vi bruker for å se hvor tilstanden vår i bedriften eller i den leveransen er. Så tradisjonell måling, som ofte kommer etter i tid, har et annet innfallsport enn det som er behovet innenfor total kvalitetsledelse. Og ofte så påstår og sier da Oakland at ofte så gir slike mål ikke den riktige motivasjonen, fordi at det ikke er tilrettelagt for å måle prosessers ytelse og prestasjon. Det er ofte, altså det er jo gjerne slik når vi skal måle ting, så er det fordi at vi ønsker å påvirke det og kunne endre det. Hvis vi ikke kan endre det, så er det kanskje ikke så stort poeng i å måle det. I alle fall ikke internt i en bedrift. Samtidig så, rundt om i verden så måler vi jo mange ting uten at vi kanskje har så stor påvirkning til å endre det. Men det er liksom de store globale forhold, måling av CO2-utslipp, måling av forskjellige effekter på klima, er det kanskje, kan man diskutere hvor stor mulighet har vi til å endre slike ting, eller hvor stor mulighet har vi til å påvirke det. Målinger er vanskelig, men det som er viktig i forbindelse med en total kvalitetsledelse, det er at vi skal prøve å måle det som heter the voice of the customer. Hvor det er kundeopplevelsen, det er kunden som bestemmer om vi gjør en bra jobb eller ikke. Vi har alle en kunde, ekstern eller intern, som er mottaker av en eller flere resultat av vår produksjon eller vår tjenesteleveranse. Måling er vanskelig, og her er det listet opp noen av de problemer som vi har med måling. Sånn i folkelig sett så sier vi gjerne at vi måler A og får B.
Vi kan få måling som gir irrelevant eller missvisende informasjon. Det ikke sikkert vi måler det som det viktige. Ofte leveransen, produktet, det vi skal, prosessen, nok så kompleks. Det flere ting som henger sammen, som påvirker hverandre. Hvis vi måler bare en av de effektene, en av de dimensjonene, så kan vi få et delmål som, eller delmåling som ikke gir oss godt nok svar. Finansielle mål blir sent tilgjengelig. Overskudd i en bedrift vet vi jo først etter årsskiftet, når regnskapet avsluttet, kanskje bare ting som skjedde i juli, som gjør at vi fikk det underskuddet eller overskuddet. Sånn at, og da det veldig sent å kunne foreta seg noe i februar. Og det å ha måling tilgjengelig så raskt som mulig etter at en eller annen ting har skjedd, slik at vi kan rette opp og justere for det, da veldig viktig i en total kvalitetsledelse. Det å reagere raskt, basert på en hendelse, er internt. Ofte så har vi en tendens til å måle en del interne ting, vi skal komme litt eksempel på det, i forhold til eksterne. Det som viktig er kundens opplevelse. En som var ansatt i et sånn oljeserviceselskap sa nettopp at det er kunden som bestemmer, så får heller interne prosesser bli litt ruskete. Det kan heller bli litt kaos internt, så sant vi greier å levere til kunden innenfor tid, innenfor budsjett, med den kvalitet som vi skal ha. Og så må vi naturligvis bruke den erfaringen til også å lære av det og bedre den interne organisasjonen, slik at antall tilfeller med kaos internt blir redusert. Forvirrer ledelsen i vurderingen av hvor effektivt vi har implementert strategien. Av og til kan vi måle ting for å vise hvor dyktige vi er, men kanskje ikke som igjen gir oss den rette vurderingen, eller den rette målet utad. Måling kan også da endre adferden vår. En psykolog som heter Hawthorne, han oppdaget det at når mennesker blir satt under observasjon, så endrer vi vår adferd. Og det er da kallet Hawthorne-effekten. Og typisk i de gamle tidsstudiene som er gjort i fabrikker, hvor man målte hvor raskt operatører utførte visse operasjoner, så fikk man den effekten at hvis folk visste at de var satt under operasjon, så var det enten, kunne de enten jobbe raskere enn de ellers ville ha gjort. På en måte prestasjons- eller idrettsmann i oss ble litt trigget. Så nå er vi under observasjon, nå må vi gjøre alt riktig og gjøre alt raskt. Eller man kunne ta den taktiske varianten og si at ok, det her er sikkert uttrykk for at det blir satt en eller annen standard. Da bør vi ikke bidra til at den lista blir lagt høyere enn nødvendig, og så tar det oss litt mindre tid. Men måling påvirker adferden vår. Og så det på en måte et viktig bakteppe med alt kvalitetsarbeid, og det gjør seg veldig sterkt gjeldende under måling. Fordi om vi måler ting, fordi om vi ønsker å forbedre ting, så betyr ikke det at det nødvendigvis dårlig. Vi kan også ønske om å forbedre ting som i utgangspunktet bra. Og det det viktig å formidle i en organisasjon hvis man skal innføre ulike typer for målinger eller i forhold til ulike typer kvalitetsarbeid. Igjen så sier da Hawthorne at en del litt sånn interne ting gir ikke vår gode mål, altså innkjøpspris, effektivitet til en maskin, til en fabrikk. Lønnskostnader. Vi hører jo at lønnskostnader i Norge er veldig høy, og det et problem. Samtidig så
det slik at det relativt små forskjeller mellom høykompetanse arbeidsplasser og lavkompetanse arbeidsplasser. Altså vi har relativt likt lønnsnivå. Og et datafirma i Norge for lenge siden sa at for oss er ikke lønnskostnadene et problem, fordi at de programmerere som vi har, som er ansatte i Norge, de er billigere enn programmerere i konkurrerende land som USA, England. Så det, også det er relativt etter hvor vi er. Men i alle fall så sier Hawthorne at slike mål er ikke kvalitets... Slike mål måler ikke kvalitetsaspekter. Det er en input til sluttprisen, sluttkostnaden til et produkt eller en tjeneste, men det kan bidra til at vi suboptimaliserer, det vil si har fokus på deler av produksjonsprosessen og glemmer andre ting. Det som da Hawthorne sier er foretrukne mål, det er slike ting som prosess, gjennomløpstider, hvor raskt produserer vi ting, lagerreduksjon, hvor stor mengde har vi på lager. Det kan vi måle både i antall enheter, vi kan måle det også i kroner, bundet kapital som ligger på lager og som vi ikke får utnyttet. Økt fleksibilitet, tilgjengelighet. Firma som leverer ulike typer datatjenester måler gjerne oppetid, altså hvor stor andel av tida er systemet tilgjengelig for kunde. Økt presisjon og responstid. Og så sier han, hva kjennetegner disse måleparametrene? De er da typisk ikke målt i kroner, men nå var vi ute å kjøre. Ok. Der er det noe som... Vi bare går via, hva kjennetegner disse måleparametrene? Og det er typisk at de da ikke måles i kroner ofte, men i andeler, i rater, i ulike typer av forholdstall. Tid kan være en av det. Så nå ser vi om vi finner ut hva som skjedde her da, skal vi se. Av en eller annen grunn hoppet vi over noe. Da har vi det. Typisk for slike mål er at de da er, som det står her, gjerne måles i andeler, prosentvis enheter, antall tider, og så videre. Og i liten grad finansielle. Så i forhold til prosesstenkning og i forhold til kvalitetsarbeid, så er det denne type mål vi er gjerne ute etter. Men igjen så er det vanskelig å måle. La vi se litt på, bruke eksempel fra vår egen virksomhet, som er utdanning. En måte å kategorisere kvalitet i utdanning på, det er å definere det som fire ulike kvalitetsparametre. Så da sier vi gjerne at kvaliteten på utdanning, den er delt på, eller kan vi beskrive på ved hjelp av fire ulike parametre. Vi har inntakskvaliteten.
som altså kvaliteten på slik som vi regner direkte kvaliteten på de studenter som kommer inn og deltar i utdanningen. Programkvaliteten, som kvaliteten, det faglige kvaliteten og opplegget på selve det studieprogrammet som kommer ut. Rammekvaliteten, som sier noe om kvaliteten på de økonomiske rammebetingelser, lokaler, IT, bibliotekstjenester, utstyr, som vi har, og så videre. Og resultatkvaliteten, som da kvaliteten på, veldig enkelt sagt, det som kommer ut av utdanningen. Det en blant flere måter å kategorisere kvalitet i en utdanningsprosess på. Hvordan måler vi disse? Det ikke lett. Inntakskvaliteten kan vi, eller en del av inntakskvaliteten, kan vi jo for eksempel måle i form av opptakspoeng på de studentene eller de personene som kommer inn i utdanningen. Søkertall, eller søkertall per studieplass, en annen sånn indikator. Men de måler ulike deler og gir enkeltvis ikke nødvendigvis det hele bildet på kvaliteten. Rammekvaliteten, har vi sagt, det på mange måter de menneskelige og økonomiske ressurser som omgir utdanningsprogrammet, eller kurset, eller hva vi vil, budsjett, lokale bibliotek, IT-tjenester og så videre. Det heller ikke så lett å måle. Vi kan si noe om kvadratmeter bibliotek per student. Og i det som heter Universitets- og høyskolerådet og andre sammenhenger, så driver de om å måle kvadratmeter lokaler per student. Og hvis nok har høyskolen i Molde, kommer vi lavt ned der. Altså vi har lite antall kvadratmeter per student. Vi har dårlig plass, med andre ord. Jeg vet ikke hva de oppfatter, men det virker ikke alltid slik, for å si det sånn. Men det jo ett av mange flere mål. Programkvaliteten jo da selve opplegget med forelesning så mange timer, med eventuell praksis, labarbeid, med opplegget, studiepoeng, danner jo, jo en kvalitetsfaktor på studiet. Lærerårsverk per student, må en lærer forholde seg til 120 studenter, eller forholde seg til 20, det er åpenbart en har noe med kvalitet å gjøre, tror vi i hvert fall. Resultatkvalitet. Et veldig godt mål som brukes er jo studiepoeng, eller studiepoeng per student. For oss som institusjon er et produserte studiepoeng per år et viktig slik mål. Strykprosent er jo noe vi ser nøye på i de enkelte kurs, som en resultatkvalitet. For mange år siden så begynte vi å se nøye på resultatet av innføringskurs i matematikk, som stort sett hadde en strykprosent på 20. Og så sa vi bør prøve å gjøre noe med det, slik at vi får ned den strykprosenten. Så innførte vi, og vi hadde da tidligere innført gruppearbeid og obligatoriske gruppeinnleveringer og slike ting. Men strykprosenten var konstant 20. Sånn, litt over og litt under. Så innførte vi obligatorisk gruppe oppmøte. Man måtte møte opp på 80% av gruppearbeidet for å få lov til å gå opp til eksamen. Da datt strykprosenten ned til 10. Den enkle læringen der er at det hjelper naturligvis å jobbe. Det
Men det är slike ting som vi då brukar resultatkvalitetsmål till att försöka företa tiltag som gör att vi kontrollerar eller just ändrar på ting. Genomströmning av studenter ett alldeles ett annat slikt mål. Det vill säga si hur många som kommer ut av ett studieprogram i förhåll till hur många som startar. Och det är också ett mål som diskuteras väldigt mycket. Hur ska vi måla det? Ett enkelt mål är att säga att visst vi har ett treårigt studieprogram och vi år 0 tar upp 100 studenter på det studieprogrammet. Och det 3 år senare går ut 50 studenter. Så har vi en genomströmning på 50%. Och så säger andra, nej, det är inte riktigt. Genomströmningen må vara att se på de enkelte personerna som går igenom studiet. Så av de 100 som börjar i startåret så må vi se på hur många av dem kom igenom studiet på normerad tid. För det vi vet är att i löpe av studieprogrammet så slutar någon eller börjar på andra studier och så kommer det någon studenter in från andra studier och börjar i andra året eller tredje året. Så många hävdar det är inte något mål bara hur många som kommer in i förhåll till hur många som kommer ut. Vi måste se på individer. Det är bara ett exempel på att måling av slike ting inte nödvändigtvis en enkel sak. Antal i jobb, i relevant jobb efter rent utdanning är en annan sån måleparameter. Den är kanske enklare att se på. Och det prövar vi att måla av och till, men vi har inte något systematisk upplägg för det. Jag visar detta bara för att få dere til å skjønne at måling ikke nødvendigvis er enkelt. Og det er alle mål må tolkes ut ifra den virkeligheten som de kommer ut av. Vi er veldig opptatt av produserte studiepoeng. Og dette er vår historie de siste 7 årene, altså fra 2005. Og så er den søylen her, det er vår avdeling som heter ØYS, hvor de nå er studenter. Også den blå søylen er helsefag. Og så er det jo summen vi produserer som er mest interessant. Og dette er direkte, dette påvirker våre inntekter. 35% av vårt budsjett kommer fra vår produksjon. Og så er det en ettersläp på 2 år, lika att den produktion vi hade i 2012 är det som bestämmer budgetet vårt för 2014. Så nu ser vi lyst på tillvärelsen då. Nu regnar vi med att få ökning i budgetet på 2014 för att vi hade ökning i studiepoängsproduktion. Hvis vi då går tillbaka till att tänka Hawthorne-effekten och se att alla målingar påverkar vår adferd, så diskuteres det ganske mye i sektoren. Ok, når det er slik at våre inntekter er avhengig av studiepoengsproduksjon, så vet vi alle som jobber at det er lønnsomt for oss å la studentene stå. En F gir 0 inntekter, en E gir inntekter. Fører det til at vi lar flere få ståkarakter i forhold til strykkarakter? Det er en diskusjon som pågår. Jeg tror kanskje ikke det, men vi skal ikke se bort ifra det. Men igjen, bare et eksempel på at slike målinger, det å fokusere på enkelte resultat, vil ha en effekt, stor eller liten, på vår adferd. Den andre produksjonen som vi har, den heter vitenskapelig publisering. Det også får vi inntekter av, men den er relativt sett mindre. Men den vitenskapelige produksjonen, altså publisere artikler, bøker og så videre, den er viktig i andre sammenhenger. Også der ser vi nøye på
mängden och utvecklingen över år. Och där också har vi en betydlig ökning och igen så är det vårdavdelning som är den mörkaste och så är det hälsofag som är den lyseblå som kanske inte är så gott synlig. Det som dette gjenfører til er jo at vi synliggjør hvor stor produksjon vi har av vitenskapelige artikler, både internt, da blir det litt sånn, oi, har ikke du gjort noe enda liksom i år, så vi laget et lite press på folk, men ikke minst så synliggjøres det i forhold til andre institusjoner. Og det er noe som heter database for statistikk om høyere utdanning som ligger åpent tilgjengelig på nettet for oss alle sammen og for dere alle sammen, hvor vi kan gå inn og sammenligne oss med andre. Og da er vi veldig lykkelig hvis vi kan oppdage at ja, men Høgskolen i Molde publiserer like mye per faglig ansatt eller kanskje litt mer enn Handelshøgskolen i Bergen, som vi har litt som ja, som vi sammenligner oss med. Så måleresultat også i vår sektor er viktig å brukes. Hvis jeg går tilbake til måling generelt, så det blir jo litt sånn nærmest en del sånn litt selvsagte ting, altså det heter du må ha støtte fra ledelsen, det må du stort sett i alle ting. Skal man innføre et måleregime, så må man involvere medarbeiderne. God planlegging, sunn strategi for implementering, måling, evaluering, styring, forbedring. Etablere standarder for hvordan ting skal utføres. Og ofte så er det også da knyttet ulike former for belønningssystem til målinger. Hvis vi går tilbake til den, så har vi Høgskolen i Molde en ordning for at hvis en vitenskapelig ansatt publiserer en artikkel i et tidsskrift av en bestemt, det er delt inn i nivå 1 og 2 litt etter vanskelighetsgrad, hvis han publiserer i nivå 1, så får vedkommende på sin konto plassert 10 000 kroner, som kan brukes til å reise på faglige reiser, konferanser, eventuelt kjøpe datautstyr, litteratur, utenom det som man får ellers. Altså det er litt sånn, man får en egen liten konto som man har råderett over selv. Ikke formelt, men uformelt. Man får det ikke ut i lønn, men det er en konto som vi fører til. Altså det er knyttet et belønningssystem til slik publisering. Og det innførte vi i 2004-2005. Og så kan vi jo si at ja, men vi ser at det har virket. Publiseringen har økt. Det vi ikke vet er om den økningen vil ha kommet likevel. Nå justerer vi det belønningssystemet fordi at det blir for dyrt for oss. Nå har publiseringen økt så mye at vi har ikke råd til å gi ut så mye. Men det er en annen ting. Så belønningssystemer er ofte enten gruppevise eller personlige, er en viktig del av målingen. Og det er veldig viktig hvordan man utvikler arbeidet den type belønningssystem. For mange år siden så jobbet jeg på en fabrikk her i byen som heter Glamox, og der var det slik at timelønna var bonusbasert. Det var en fast del, og så var det mellom 30% og 35% var avhengig av produksjon. Men der var ledelsen veldig bevisst på at han gikk ikke inn og målte produksjonen på den enkelte avdeling. Det var den felles produksjonen i bedriften. Og det var da varer som ble levert ut og plassert på lager som ferdig i løpet av vedkommende uke. Som ga bonus til samtlige. Alle fikk lik bonus.
Og det førte til, for det første, det ble stor oppmerksomhet omkring det. For mandag så strømmet folk bort til den tavla hvor siste ukes produksjonsresultat sto. Og det ble viktig for alle å opprettholde god produksjon. Og det ble også viktig å sørge for at alle mine kolleger, alle mine samarbeidspartnere, opprettholdt god produksjon. Hvis noen mislyktes, eller for så vidt skulka jobben, eller var litt tregg, så hadde det effekt på alle sammen. Ikke veldig stor, men litt. Så slike den type målinger som da fører til belønning er veldig på en måte vanskelig å håndtere, kan være. I Drammen så var det tidligere en lyspærefabrikk som heter Ostram. Jeg har sikkert sett det navnet. Der var det arbeidere som var plassert i grupper på 5 og 5 på en såkalt pakkeavdeling, og de satt og plukket lyspærer og puttet ned i sånne pappesker og plasserte i kassa. Det var stort sett damer som satt på denne avdelingen. Der var det individuelle avlønninger eller belønningssystemer for hver slik femmergruppe. Så produksjon per dag og per uke ble registrert for de 5. Der utviklet det seg etter hvert en litt sånn stigmatiserende holdning. Hvis ikke noen pakket fort nok, så gikk det ut over de andre. Så da ble det nærmest en sånn utstøtingseffekt. Så det måtte de justere på. Deming brukes jo i veldig mange sammenhenger i alle former for kvalitetsarbeid, og Demings målesirkel følger jo det samme mønstret. Etablere ytelsesmål, plan, do, check, act. Etablere ytelsesmål. Mål virkelig ytelse. Sammenlign med ytelsesmål. Gjennomfør nødvendige forbedringer. Det er jo den helt vanlige gjennomgangen i alle former for kvalitetsarbeid og også for målinger. Og de sentrale spørsmålene i den sammenhengen er jo da hvorfor måler, hva ønsker vi å måle, hvor i prosessen måler vi, og på hvilken måte måler vi. Det er jo noe av det her vi ønsker å få svar på, men som er ofte vanskelig. Skal vi måle ting som vi ikke kan kontrollere? Er det et poeng? Kanskje. Kanskje ønsker vi å få kunnskap om en prosess uten at vi har stor mulighet for å påvirke den. Men kanskje bidrar det også til å synliggjøre ting som har andre sider. Og så er det hva vi ønsker å måle. Det har vi så vidt vært inne på, som ikke nødvendigvis er lett å svare. Hvor i prosessen, og hvordan måler vi? I tilfelle den Glamox som vi snakket om i den fabrikken, så var altså målingen foretatt helt på slutten av produksjonslinja, hvor varen kom ut på lager. Mens på Ostram var det måling inne i prosessen, sluttprosessen i ei lite mindre gruppe. Og hvordan er det vi måler? Hvis vi ser på hvordan måler først, så er det dette med å ha klart for seg the voice of the customers. Det vil si sjekke at kundens krav er blitt møtt. Det er kunden. Hele poenget i totalkvalitetsledelse går jo på at vi har en kunde som skal motta en tjeneste, et produkt, vare, og som skal bli fornøyd, slik at han fortsatt å være vår kunde.
Så det är det aller viktigaste, the voice of the customer som det står. Möjliggör etablering av förnuftiga mål och uppnåelse av disse. Vad är det hensiktsmässiga målet? Vi bör inte måla något som har marginal effekt. När vi så ska måla så uppstår det också ett behov för att sammanligna med ett eller annat. Skaffa referensdata och sammanligning mot disse. Jag har varit med på någon projekt hvor vi har sett på vedlikeholdskostnader för oljeplattformer. Det är en betydlig kostnad, men samtidigt är vedlikeholdsarbeid extremt viktigt för att upprätthålla det som kallas den tekniska integriteten på plattformen, så att den är både trygg och tekniskt välfungerande, så att man upprätthåller produktion. Det gjorde vi då vi har gjort några studier hvor vi sammanlignar en rekke olika installationer stort sett i Nordsjön. Det är vanskelig fordi at det är väldigt forskjellige installationer. De har forskjellig teknisk utstyr. Og vi fann at det var väldigt stor forskjell på vedlikeholdskostnadene. Noen hadde väldigt lave vedlikeholdskostnader, noen hadde høye. Når vi gikk da inn på nærmere under tallene der, så såg vi at det var også ulik praksis på hva som ble definert som vedlikeholdsarbeid, reparasjon, i forhold til det som var definert som større modifikasjoner, utskiftinger. Så bare der innførtes det en feil, om vi vil, som gjorde at det var vanskelig å skaffe slike referansedata og vanskeliggjøre sammenligning. Så det er utfordringen. Vi må hele tiden gå bak tallene for å se og sammenligne riktig. Sikre gjennomsiktighet, resultattavle der folk kan kontrollere og sjekke egen ytelse. Det har vi for så vidt i publiseringssystemet innenfor vitenskapelige institusjoner. Der er det en database hvor vi alle kan gå inn og se hvor mye har person NN publisert i år slik og slik. Full åpenhet. Og så er det kanskje visse typer publikasjoner som ikke er i den databasen, som igjen gjør den sammenligningen for enkelte kanskje litt urettferdig. Belyse kvalitetsproblem og fastslå hvilke områder som trenger ekstra oppmerksomhet. Når vi i en årrekke så at vi har 20% stryk i innføringskurs i matematikk, så prøvde ulike små ting uten at det tydeligvis hjalp, så gikk vi altså på en bestemt ting, og så vi hva kan vi gjøre for å oppnå det, og så innførte vi obligatorisk oppmøte og fikk strykprosenten ned. Altså, han sakte men sikkert gått opp etter det siste året, så var han 17 igjen. Så vi er ikke i mål. Bør strykprosenten ned på null? Nei, det er jeg sikker på. Da er det sikkert et uttrykk for at fagkurset er så lett at alle klarer det. Vi må passe på å ha lista så høyt at det er et krevende studium, krever mye jobb, og at den som har jobbet hardt skal få vise det og få belønning for det. Den som har tatt det med venstre hånda skal få lov å vise det. Sånn er det. Gi indikasjon av kostnadene ved dårlig kvalitet. Det kommer vi inn på senere. Det å produsere dårlig, kanskje også billig, fører til at vi får reklamasjoner fra kunde, det fører til at vi må gjenta arbeid, og så videre. Det koster. Begrunne og berettige bruk av ressurser. Igjen, hvis vi tar kurs i matematikk som eksempel, så gikk vi inn med flere ressurser når vi innførte obligatorisk fremmøte, flere gruppelærere, og så videre.
Gi tilbakemelding for å opprettholde motivasjon i forbedringsarbeidet. Hvis vi ikke ser at en ekstra innsats gir oss ekstra gir et resultat, så blir kanskje vår motivasjon og vår energi til å fortsette med arbeidet ikke så stor. Så det i alle fall nok av grunnen til å måle. Hva ønsker vi å måle? Det er innført et begrep som heter prosesseier, og det er den organisasjon eller gruppe eller person som har ansvaret for en bestemt prosess i produksjon. Han kaller vi prosesseier. Det er han som eier den prosessen og har påvirkning på hvordan den skal utføres. Og prosesseieren skal da kjenne den prosessen best og skal ha de beste forutsetningene. Prosesseier vil og naturligvis være opptatt av slike ting som kvalitet, innvirkning på produktet, effektivitet og så videre. Og vi har snakket om det at vi måler i, gjerne i tid, i andeler, i rangering og så videre. Hvor i prosessen måler vi? Og da kommer vi tilbake til det vi snakket om, at det er tre, minst tre sider med V-måling. Vi har de menneskelige sidene, vi har de tekniske, og vi har forretningsmessige. Det er noe onde omdør i den. Skal vi se. Der. De menneskelige aspekter ved måling, det har vi jo så vidt vært inne på, så dette med Hawthorne-effekten, det at vi endrer vår adferd. Målinger må være forstått av de menneskene som måles. Vi må skjønne hvorfor det måles. Det er ikke nødvendigvis slik at vi trenger å akseptere det, men vi må i hvert fall skjønne det. Her står det at det skal være akseptert, og det er det beste, av de individer som berøres. Og igjen, samsvaret med de belønninger og anerkjennelse som benyttes, og designet slik at de i liten grad kan manipuleres. Det siste er, for så vidt litt interessant. Alle målinger gir større eller mindre grad til bevisst eller ubevisst manipulering. Det skal vi komme tilbake til, men nå ser jeg klokka er over 10, så da tar vi pause og begynner på igjen kvart over. Bum, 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 bum.